You know, Christmas was made for the children. Oh, it's the roaster too. Okay. Wow. Okay. Okay, det er snart morgen nå, og det er jævlig mye snøte. Så, ja, vi er litt sånn at vi ikke helt har kommet nå. Ja. Hva? Me? Yes. Ok, kjør. Sure. Ok. Bye. Kompass, I don't know what to say. Kompass? What's that mean? Kompass. What is this? Skal vi vise dere our place, our apartment for Christmas? Det var faktisk ganske fint da, liksom. Jeg så for meg like, noe ikke så så rett i hvert fall. Det er liksom fint og sånn blanding mellom moderne og ikke moderne. Så her er der jeg skal sove. Jeg ville faktisk sove i bankbøy, liksom, for dobbelt seng på en gang selv. Men altså, så her er et rom. Her er en plass. Er noen passer å sove. Og badet er veldig fint. Alt som mangler er egentlig et badekar. Så her er jeg. What the fuck? Mom! There's a dinosaur in the bathroom. What? There's a dinosaur in the bathroom. What the fuck? What the actual fuck? I don't know why there's a dinosaur in the bathroom, but there is. Is there anything in here? Anything in here? No. What the fuck? I told folks to glemme it. Oh, fuck. No, it's so that... Oh, Mom, there's a washing machine! There's a... No, never. There's internet, I think. There's internet. Holy fuck. Jeg kjøpte en tele. Nei, jeg kjøpte... Åh! Hvorfor? Ja. Åh. Så... Så masse chips. Og så har vi god utsikt og sofa og TV og golv, ikke det? Ok, så liksom var rim i det. Og så har vi faktisk kiwi rett under oss. Toaster! Oh my god. Oh, that's luxury. So here is the master bedroom. Hey, Mom, you have a bigger closet than me. Be careful, Lauren's gonna hijack your bedroom. This is gonna be so cozy. Are we gonna get a Christmas tree or? Dad got one. Oh, cool. What the fuck is this? Not that we're gonna be out there that much because. It's cold. Lime Bruce. Lime Bruce? Limbruce. Limbruce. It's Limbruce. Hva var det du fant? Egg? Egg. Egg things. Egg stativ? Egg things. I'll pay you money to open this door. Ok, ok. Well, it's... Ja, nå... Det er kontoret med en sånn begge som så. Og det er veldig fint der. Men det er jævlig kaldt da. Jeg liker ikke å være kald. Men jeg er ikke sikker. Outfit of the day. Så... Ja, jeg tenker det hadde vært gøy at du er med venner her, fordi det er sånn... Jeg skal telle hvor mange sengeplasser det er, så kan jeg reporte tilbake. Så kanskje jeg tar med noen av dere vennene mine, hvis dere ser på denne videoen. No one's here! On the face. Ah, on the face. Asj, filmet! Asj, jeg har lagt meg! Asj! Yeah! Det kommer på bloggen, du vet det. No! Hva faen er dette? Hva? What? Det er stjeneste TV-en! Noobs. Fucking noobs. Fucking noobs. Det er like the noobliest thing for noobs. Hoppe i sengen! Ikke hoppe i sengen, man. Jeg så bare siden, men jeg var litt. Ok, stoppet. Vi har elektriske gardiner. Must you demonstrate, mommy? If you can. No, it won't work. I can try. I'm gonna try. Oh my god, it's moving. The magic. All the way. You're pressing backwards here. That's
Exactly. That explains it, Mom. Så har Johannes begynt på Mario 64 med de fantastiske lydene. Mommy, do you like the sounds? Do you like the Mario sounds? Music to my ears. Yeah, I know. Oh, you know? Yeah, you just needed the Super Mario sounds. Oh, yeah, no, I'm at the TV. Me and my brother, if you didn't know. Og det er liksom, vi trenger så vidt dere ut til å gå ned. Vi skal finne flytende glukose, er det vi skal finne, til å lage marsipan. Taco-seksen. Hva? Jeg gjør sånn at jeg fikk den i tomme med å klemse til meg. Nice, mommy. Very nice. Angry pig. Det er veldig godt lukt, bare. Smell it! What the fuck? He's not my brother. Så, vi har satt oss rette nå, og det er sånn tydelig ekko i dette rommet. Vi skal lage marsipan. Åh, ha det litt skoj. Altså, ikke flytende glukose. Det er liksom, jeg har vært sånn i hjemme. Jeg har vært i sånn fire forskjellige religioner, land. Så har jeg funnet noen sånne faen, hva jeg tenker med da? Sånn glukose, flytende glukose, og tar syrup i stedet for. A normal day for the new setters or Magnusons or whatever. Kameraden, ja, snart er det snart middag.